Hei, så får dere gått på tur i løpet. Det har vært en sånn familiegreie hvor vi skulle... How was that? That was so much fun. Akkurat. Yeah. Hvordan har turen vært da? Det var best day ever. Den var fint. Good weather? Fint. Yeah, perfect. Yeah. Yeah. A little too hot, but... Fantastisk tur. You know, went to go on my water. Det er klart hvor du går på 208 og... Well done. Thanks.